alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her hos oss. Yes, ny dag. Forhåpentligvis så har det ikke fått Marikan hva som har skjedd, som har medført til at det er en ny dag i dette her. Dette her tek jeg med en gang. Jeg har hatt litt problem med opptaksprogrammet mitt etter en oppdatering. Det skjedde noe greier. Det ble nulla ut, så innstillingen mine ble gjort om. Og det tilførte, eller medførte, eller hvordan du uttaler det, at ja, det ble litt problemer på noen episoder, spesifikt to av deg. Så det kan hende at den episoden som tilfører hendelsesforløpet hit er borte. Da eventuelt beklager jeg sterkt, men det problemet har jeg funnet ut over, og jeg vet hvor som er greia, og jeg skal følge med på det hvor gang det kommer oppdatering. Så dette eventuelt ikke forekommer igjen. Ja, i dag så skal vi plukke disse her som egentlig skulle være gulrot, som ble rødbeter. Han godeste Rogern, han har begynt å plukke stein, så han driver fortsatt med det. Han har hatt så vidt det er på jordet mitt, som han driver med borte på garn. Jeg vet ikke hvordan du ligger an, har du kommet godt over halvparten, eller Roger? Ja, jeg har nok, jeg er nok på halvparten nå, vil jeg si. Ja, men det er bra. For det som er greia her, da vet ikke om folkens er da, at han er ganske grei å bruke når maskinen jeg har. Ingen problem, men han blir ganske fort full. Men nå når jeg har kjørt så langt, så er jeg over på kortere strekk om senden. Så nå går det litt lenger, så da er det ikke en tur ned og en tur opp, og så tømmer jeg. Her nå er det som kan kjøre litt før den må tømme doningen. Også når dette er gjort i dag, så må vi ta et litt overblikk på dyr, sjekke om det er noen som trenger noe mer mat. Jeg er litt usikker på avdeling mø, så det skal vi titte på. Og hvis grisapen mine trenger litt mat i dag, så skal vi prøve å kjøre til deg litt rødbeter og se om de tar imot, eller om de ikke tar imot. Det har jeg, nei, jeg er fryktelig spent på. Ja. For jeg skal være såpass ærlig og si at jeg har ikke testet det. Så, men hvis jeg ikke gjør det, så er ikke det noen verdensundergang, skjønner jeg ikke. For dette her kan vi selge og tjene litt cash, og cash trenger. Ja. Så vi skal da få brukt før det er. Jo, hva det er fint der i dag, hva synes du nå da, Roger? Ja, vi kan ikke klage nå. Nei, sola skin og livet er fint. Absolutt. Han sliter nå, altså. Nå driver jeg i det bratteste på liksom den nederste kulen, hvis du husker det på at jeg gjorde det her. Ja, ja. Skal oppåt over der med denne maskinen, så går den og spinner på alle fire. Det er nummeret før den stopper. Og det er såpass. Ja. Det er sikkert litt rann med disse der dekka. Jeg regner med at det er sikkert ikke optimalisert med narrow tires for å dra tunge ting. Nei. Altså, allerede, vet du, så er vi på 93-94%, bare tatt av Hesle med å ha kjørt nå. Jo, har det kommet en del rødbøter? Ja, men det er bra det. Jo mer vi får inn, jo bedre er det jo om du, ja, om du får til steg at vi må selge det, sånn at grisen ikke takt imot, så ja. Ja, ja, nei, det er knallbra det. Ja. Jeg tror faktisk dette her er noe som gir litt avkastning også. Jeg tror ikke dette er noe du får solgt på det mest billige salget på inne her. Nei, det tror jeg ikke. Men hva er det du vil jeg skal tippe stein hen egentlig? Nei. Skal jeg tippe det bak bakkesiloen så lenge? Ja, det kan du egentlig bare gjøre. Ja, for da blir det liksom, da blir det ikke liggende i vegen. Nei, nei, men det er helt, helt greit. Ja, for jeg må snart tippe. Ja, og du har faktisk såpass med stein. For å si det sånn, så jordet som jeg driver på oppå deg, er det som har hatt mest stein hiten til. Åja, ja. Ja, ja, for hvor var det bittelitt å hente her da? Det er vel som normalt da, at en Thor bor i en steinhule.
Det er vel noe med det. Det er slik busett, så der ingen skulle tro at noen kunne ha bu. Ja, det. Ja, nei, men oppdeling til det vi ser på. Jeg tenker det at jeg fortsetter litt, da. Så avhengig til om han blir ferdig og kommer hjem og kjører litt, eller om vi blir ferdig selv, og så bare se oss med på neste segment, tenker jeg. For da får vi delt opp så det ikke blir så langt, tenker jeg å se. Så da ser vi oss med om ett sekund. Hello, du. Hello. Nå har du funnet Valtra-setet. Det har jeg. Ja, det bra. Det er god å sitte av komfort i denne her traktoren her. Ja. Dette er en fantastisk god traktor. Dette er den beste traktoren jeg har. Ja, du, det skjønner jeg. Og så har jeg sett at i denne her så har du har T-serieratter i traktoren. Ja, har du lagt merke til det? Ja, det har jeg gjort. Det er tøft. Ja, for dette rattet der, da bruker du dem i denne her T234-serien. Mhm. Nei, den, altså, han er egentlig, han er ikke stor, men Lels er en litt stor, og så er han liten natt med i samme smellen, og i hvert fall slik som du kjører nå når lasteapparatet er tatt, da. Da er han liten. Ja. Og da er han så snedig, for han er lettvinn og svinger rundt på garn, og det er liksom ikke noe vabb lenger, da. Nei. Så den der, den skal nok få timaten sine før han skal finne på å flytte noen andre stand. Ja, det er selvfølgelig nok med deg, ja. Han blir nok sikkert brukt som vintertraktor også, denne der kjenner jeg meg selv rett. Ja. Jeg er litt usikker på hvorfor en jeg skal bruke som vintertraktor, ja, for at jeg vet ikke om du har lagt merke til det, men det er litt ujevne bremser på fenten. Jo, du, det har jeg funnet ut, Tor. Ja, så jeg lurer litt på om jeg skal la jondyren for å bli vintertraktor. Jeg tenker at jeg får gjort noe med bremsen på denne traktoren. Ja, men det er lurt, det. For hvis UL skulle være ute, da, så ja, det er ikke bare å stoppe på en femøring, da, med en så diger og tung traktor som 15. Nei, det var her ja, i går. Da kjørte jeg nedover med den, og når jeg kommer igjen der jeg driver og snur, da var det nummeret før jeg tenkte at, aha, ja, nå må jeg meddele på walkie-talkie at den Roger må få ny traktor til en Thor. Ja, for altså, det er litt jeg vet egentlig det offer. Det er så ujevne bremser på den, for jeg driver og sett litt på banden og slike ting, men jeg kan liksom ikke skjønne at jeg har noe mer å stramme på. Nei. Har du sjekket beholderen til hydraulikken på bremsehytten? Altså bremsebeskeholderen? Nei. For det kan være at den er sprekt, sånn smått mister bremsebeske eventuelt, da. Ja, det må nå være det eneste, da. Ja. Men du har jo en fantastisk fin vintertraktor i jondyren med, da, hvis du vil bruke den. Ja, herregud, altså, det er jo en kjempefin traktor, det. Ja. Og det du har positiviteten med da, vet du, er da at da bruker du jondyren, da, så slipper du egentlig bruke to traktorer på vinterstien, for da er det jo bare å bytte verktøy på lasteapparatet i forhold til hva du skal gjøre, om du skal fôre eller brøyte. Ja, for da kanskje jeg skal ta opp tabben min og se på dyra mine. Ja, nå er jeg spent på å høre hvordan det står til oss det i dag. Det må forast. I hvert fall lamma mine. Oi. Er det krise, eller? Altså, ikke sånn krise, men de hadde nok hatt godt av ja, noen liter med gras, i hvert fall. Ja, er det totalt krise, så får du bare reise steier av det, for nå går det litt før jeg er full om senden, da. Ja, nei, ja. Ja, jeg kunne jo ha 10 runder, og ja, vet du hva? Jeg tror at jeg gjør det, for da er jeg ferdig med det, så kan jeg hjelpe deg etterpå. Skalle beint i speilet ditt, ja. Du, ikke skalsundspilen min.
Nei, men det er jo bra. Hvor hadde kommet av Dolph Altran, og så hadde det vært at ett speil på traktoren, noe han studert. Ja, for nå er det ikke at mye arbeid her. Nå er det at egentlig veldig lite. Det eneste som vil ta litt tid, det er opprydningen nede i svingen der. Ja. Men jeg kommer ikke til å konsentrere meg til å rydde helt 100% opp for noe til at jeg kan bare herve ned, altså. Ja. Så, ja. Men da, mens han ordner opp i og får fora, så han slipper noe døde dyr, holdt det på å si, så skal jeg fortsette å gjøre mitt, og så bare se oss med tilbakestatt etterpå, når vi skal tømme og klare å gjøre av, og begynne å fore opp. Og da skal dere få se om man kan bruke rubbeter hos gris. Skal vi se her. Skal jeg ta oss og vaske ut denne traktoren din, eller? Ja, takk, hvis du har tid. Ingen problem. Jeg tenkte jeg skulle få vaske den av dere maskinen, for den er litt for dyrt å parkere med kjøtt. Jo, ikke var jeg vel heller hakket usikker på om jeg skulle komme opp nå. Sleiten? Ja, han var nede i 14 kilometer. Da er rødbøter tyngre enn møkva, da. Faktisk, ja. Men jeg tenkte på det. Det hadde vel vært morosomt å kunne ha prøvd gulrot med, hadde det ikke det? Ja, absolutt. Jeg tror hvis vi har sett gulrot ante i dag enn i morgen, så tenker jeg det at vi har nok muligheten til å høste inn før vinteren kommer. Ja. Og da kan vi jo sette gulrot. Hold deg fast nå, så skal vi se om grisen din vil ha mat. Ja, nå er jeg spent. Det skal jo være rotplante, da. Ja da, det går. Nice. Det er bra. Nå ble det litt lett, da. Ja, du, det skjønner jeg. Skal vi se, jeg kan jo ta en liten titt på den der berømte tabben min. Nå har jeg fått tippe hengeren oppi. Mhm. Eller tippe inn hengeren blir det vel, da. Ja. Og jogge fikk du mat. Ja, hvis du har lyst, så kan du få kjøre inn en henger til. Ja, jeg kan kjøre ned til siloen og hente ut en henger til, ja. Ja, men det er bra. Oi, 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 oi. Sånn. Nå trodde jeg da at denne R15 din ikke ville mer. Ja, jeg skulle starte den. Jeg tror du må få sett litt på det elektriske på den. Kjem du der, ja? Der gjør jeg. Skal jeg vente til du har kjørt ned krysset der, for jeg tenkte jeg skal snu her. Nei, han fjuska på starteren. Ja, da får jeg se over noe opplegg på han i efter. Ja, noen sabla rare greier, og så lagde den en merkelig lyd når den slo inn starterinnslaget, og sånn der, ping, sånn. Filleren. Men jeg har sett på det at han går ganske varmt, og det er sikkert på grunn til at han er såpass oppjustert. Ja. Ja, men hvor skal jeg sette denne maskinen henne, du, Roger? Kanskje jeg skal brenge den baki der, for der står den egentlig ikke i veien. Jokku, kan du få ordet røb etter du, da? Kommer ikke vann inn i der? Det var 54.000 liter i det. Å, såpass! Du har røb etter en stund åt grisen din, du, da? Ja, da. Og så hvis du trenger litt cash, så bare reis da, hent deg selv. Ingen problem. Nei, det er greit. Sånn, da har vi tatt av den. Da skal jeg fore henger nummer to, og så får vi se. Ja, for det jeg kan gjøre da skal jeg klare å gjøre til at vi skal fore kyr. Så jeg vet ikke, har du lyst til å fylle med glas, eller har du lyst til å kjøre inn med massi? Nei, men jeg kan vel gjøre det jeg trives best med, så jeg kan sikkert kjøre inn med massi, det er ikke jeg. Ja, da skal jeg klare ura den og gjøre alt klart til foring, så da skal jeg drive litt med det, folkens, og så bare se oss med når vi er på foringsoppdrag nummer to. Ja, men da, beklager, det var ikke meningen å starte dette ballet her med hostrykken langt inn i øynene.
Da har vi fått fått fôret og dette der at det gikk en rødbeter. Det var en stor glede, altså. Ja, absolutt. Så jeg driver og tenker det at dette vi pratet på i sted, sette av et stykke med gulrøt, det skal vi gjøre. Det skal vi gjennomføre. Ja. Så da kan vi bruke det jordet som oppe her, dette der rett framfor traktoren din. Mm. Hvilke prosent har du nå? 54. Bra. Da er det bare å susa går det, hype i høy, og hukse på hype i mjøl på tur retur. Ja. Det kan gjøre da, mens du gjør det, så kan jeg ta oss og fore litt på disse hønsene. Ja, det kan du gjøre. Oi, oi, oi. Sånn, du kjører i dag. Ja. Nei, men ja, der ja. Nå begynte jeg å lure hvor veta mi hadde reist den. Ah. Jeg hadde vært... Det er kjent om den hadde vært borte. Ja, da kunne man bare ringt og sendt disse høyneten på nødslakt først og sist. Da. Kunne det da? Sånn vet du, da ble det full fôr. Ja, men det er bra. Da skal de få litt mat, disse her dyra. Sånn, ja! Sånn! Da har det litt å gå opp, da, for nå la jeg at litt i den der... Åja, du! Du, fikk det deg du også? Ja da, ja. Sånn, vet du, da er første vogn på tur inn. Det er gutt. Jeg synes vi skal gi oss et klapp på skuldra nå. Jeg synes vi har vært flinke og konsistente i dette her med dyr nå. Ja. Vi har jo pleid å ikke være fullt så flinke. Det har jo pleid å være litt slik tull og ball her titt ofte, men nå har det vært bra, altså. Ja da, vi har vært spot on ganske ofte nå, altså. Ja. Det er veldig bra. Nei, men... Det spørs da. Jeg tenker deg, for morosamheten og for at vi skal få sett litt på dette, så tenker du da at Eon, Rogern, med fôret ferdig, og så tape med å kaste det sånn med to traktorer, en med kunstspreder med kalk og en med såmaskin, og så tape med å avslutte dagen med å sette av gulrøtter, tenker jeg. For det kan da litt ordentlig at det blir gjort, så får vi med oss det relativt fort at det skjer. Så da bare se oss med etter med å fôret ferdig. Sånn, folkens. Da har vi kastet oss over i neste oppgave. Som dere kan se, så... Ja. Han har her verslet massen min, altså han gjør det bra, den. Men greia er da at han girer opp litt fort. Så det hender seg at han dreier litt sakta. Men så fort den godeste Rogern er ferdig med å ta opp- og nedsodningen sist, så kan vi kjøre sidelengst med den der i stedet for. Og når vi kjører sidelengst, da... Da jobber han som han skal. Det har jeg funnet ut. Altså, han er ikke... Han er ikke sånn rar på giringa, da? Nei, det er kun i oppforbakke. Ja. For da når han ser oppforbakke, så begynner han å sparke kløtsj, og så og girer han opp og ned, opp og ned, opp og ned. Det er så klart sånn. Men... Ja. That is life, er ikke det da jeg sier? Jo, jo. Så nå skal det bli spennende nå da, med gulrot, ja. Det gleder jeg meg skikkelig til. Da tror jeg vi skal ta oss neste innhøstning, så skal vi prøve å være litt mer lure. Så da tenker jeg da at da skal vi prøve å kjøre med noen paller også, ja, at vi fyller noen paller og kan sette under litt og gjøre litt ekstra ut over den innhøstningen som kommer det. Jeg synes alt slik er kjempemoro, sånn. Kjøre traktor ut av Veltebøyle, og holde på å sende meg selv i en sikker, ja. Være forsiktig, heter det. Ja, du, jeg fant ut at jeg skal ha skjerpt meg med det da. Ja. Det er fin denne der massen du kjører der, altså denne der, liker jeg så godt. Ja, det er en snedig og fin traktor å bruke til stort sett alle arbeidsoppgaver. Ja. Sånn, da. Det går sakte her. Ja, det gikk ikke fort akkurat så gikk, nei. Nei,
Det er en av, som jeg sa til deg i sted, det er en av giringer. Der var det. Så, sånn. Får bruke litt hydraulikk, så ordner det seg. Ja, det går da. Eller på om jeg skal låne et av det der oppskruingsverktøyet ditt, det. Det skal du få låne. Det er bare å komme opp. Det ligger i et der gule skuret mitt og bakhallen huset mitt. Så det er bare å låne. For dette her, det går ikke an. Jeg må gjøre noe med dette her, og jeg kan ikke drive og plage folk med omtrent ikke kunne klare å kjøre. Nei, altså, det finnes jo grenser da. Det er det det gjør. Det må være voldsomt, så den her tar styringen på meg etter blant. Ja. Ja, var servietten din fornøyd når du fikk fôr av deg i dag, eller? Ja, det ble livet inn der da, hør de. De hadde nok ventet på at jeg skulle komme med noe mat, høres ut som. Jeg må bare gjøre slik jeg også heter som du ruller, for at hvis ikke så blir det bare tull. Ja, nei, men bare å gjøre det du føler, du. Jeg tenker jeg skal prøve å snu her i noen som kjører opp at der jeg kom ned, og så ta bort på her, hvis jeg klarer å komme meg opp den av bakken. Ja. Det er det. Nå er det vel en tur opp og en tur ned for min del, så er jeg jo good to go. Ja. Åh, jeg måtte prøve da, så de kan si det der, folkens, skal vi prate om noe verktøy til å ta og fikse en av dieselpumpa. Det tror jeg er innenfor, for hadde jeg allerede gjort det, så hadde denne traktoren her dratt denne rulla som det skulle være papirfly, vet du. Men, slik er det. Født stad, støtt stad. Den vil rulle. Nei, men hvordan er det noe mer som skulle være gjort opp hos det nå i innehavende døgn, eller er det bra alt opp hos det nå? Nei, nå tror jeg faktisk det er ganske bra opp av meg, i hvert fall. Ja, så da er det ikke noe mer som må prioriteres enn dette her, jeg bare tenker på tida. Ja, nei, jeg behøver ikke å gjøre noe mer opp av meg nå før eventuelt på morgenen i morgen, for da drev jeg faktisk og tenkte på det at jeg skulle ta oss og begynne med prosjekt Silo 2.0 denne gangen uten tilsetningsstoffer. Ja, nei, men det er innenfor det. Hvis du trenger hjelp, så vil jeg nå være med å hjelpe deg med det. Det sier jeg mer enn gjerne ja takk til, for hvis ikke så blir det trått og heter Roger. Jeg vet ikke hvor slags slåmaskin. Jo, du kjører med slik simontert bak du, gjorde du ikke det? Jo. Ja. Kanskje vi skulle ha gjort det med da, for å få litt fortgang i den siloinnleggningen i morgen, at du slær, og så kjører jeg denne nye dobbeltdriva våre, og så legger jeg sammen sånn at to ranker bein, så det går litt fortere, eller? Det høres ut som en meget god plan. Mhm. Vi skal prøve å kaste på litt kunstgjøsel på dette jordet her også, folkens. Jeg er litt usikker på om det trengs, for at jeg kjørte jo på en møk her. Men som en sånn safety så har jeg fylt opp at kunstgjøsel-spraderen med kunstgjøsel for å kunne prøve å kaste på. Men det tenker jeg da at det gjør meg ikke før enn jeg er 100% ferdig med å rulle, for ellers blir det også vanskelig for meg å se teksturendring. Ja. Det er et lite problem det også. Det er det. Så det vi kan gjøre da, jeg kan rulle ferdig, og så når jeg har gjort det, så setter vi oss opp i Valtron, så ser vi om det teker mot noe på. Og gjør det ikke det, så finner vi på noe småtteri, jeg har noe mer som egentlig skulle gjort. Og så tek meg kveld etter. Så her, ja. Ja da. Dette fungerte som bare rakeren, det. Gjorde det. Et par plasser, det er noe slik her zebra-tendenser, men det går bra. Ja, det er ganske individuelt, og det blir lagt hen, for å si det sånn.
Ja, nei, men det er helt i orden, det. Ja, vi får legge det der vi får lagt det, og der vi ikke får lagt noe. Nei, nei, der får vi ikke lagt noe. Men jagge skal dette jorda her bli gøtt på med gullerøt av deg da, for da har det fått møk og kunstgjøssel og kalk. Ja, det bør bli relativt god avling ute på dette jorda her, altså. Ja, fy fari. Så som sagt, jeg gleder meg til å se utfallet til dette her, altså. Ja. Men når du ferdig med det der valtran, så kan du bare parkere den oppe ved skuret der, og så tar du ut nøkkelen og legger den... Legg den under hytta ved stigtrinnet der du går ut. Ja. Så kan jeg ta med meg nå her versle kakkelen masse inn og få dratt den med meg via til rævskuret. Ja. For da er det slik at denne her må gå igjennom en liten transformation, holdt jeg på å si, og få den til å bli litt sterkere, for dette er nyttig. Nei, det blir liksom ikke noe greie på. Og hvis jeg ikke gjør det, så da vet du utfallet, da begynner aldri å bruke meg. Det er dumt det med å ikke bruke den, for det er jo en fin sak. Så. Ja. Ja, men da parker jeg den her igjen. Ja. Etter du har gjort det, så kan du bare komme opp på et hus, og så kan jeg spandere mat i dag. Ja. Parker den der sto, jeg tenker ikke sånn. Og så skal vi se, da skal vi... Au! Beilet ditt, altså! Nå får vi legge på sprang, for ellers så kommer det han der Johan Butt og kjører oss rett ned. Så nå må vi jagge fort og så komme opp opp. Der, da er nøkkelen der du ville ha han. Ja, men det er bra. Hjelp, hjelp, hjelp! Legg på sprang! Hvis den skal treffes nå, da må den da kjøre et revers gjennom taket mitt, men det hadde han dere funnet på og gjort uansett. Da. Så det er dumt å oppfordre til dumme avgjørelser. Og der inne må du hadde slått og aircondition, du da, din fjert. Ja. Og den må man få på at for jogget var varmt inn her. Ja, du, det tror jeg på. Sånn. Pass på bremsene. Og tenkte jeg da at nå kommer flagget mitt og går fra heil til halv stong, for det kommer du til å fikse med denne traktoren, tenkte jeg. Jo, gud, kjører du, du var gæren. Parker det, ja da. Ja, det stod her i døra og så på det, vet du. Å ja. Jeg kunne fått av hårdene flagget jeg så ikke. Jo, hadde bygget begynt å lurt, da. Efter svingen og klunk, sier det da plutselig, så er flaggstongen oppe oss med på halv stong. Hva er det jeg har drevet med nå, tenker jeg da? Ja, det er. Ja da. Neida, men da fikk vi surra gjennom denne episoden. Og igjen, dette har jeg pratet på med starten, med dette som skjedde. Beklager. Jeg håper de kan ha fått sett alt. Og hvis ikke, så var det ikke sånn kjempemye veldig viktig som skjedde på denne episoden du ikke klippet. Altså. Men det er synd å miste noe innhold i det hele tatt. Ja, det blir jo litt, det går jo litt utover flyten for meg og han godeste Roger nå. Det gjør det så absolutt. Men vi driver den biten i verden som har mest slike uforutsatte problem. Datamaskin, driver du med det, så du vet ikke hvor slags dag du går til når du slår på den, for å si det sånn. Nei, det er veldig individuelt. Ja, det kan være fra den beste dagen du har hatt og den dårligaste dagen du har hatt etter du trykte på power-on. Men du... Ja, dere vil ha sett inn i huset ditt og dette bildet av denne bikkja. Mhm. Og ti var det du hadde den? Denne der jeg hadde på, husker du da vi var på Swiss Touch? Ja! Det er den. Og det er den, ja, for jeg synes det ligner, skjønner du. Ja da, det var den som holdt på å bli helkjørt under bussen, vet du, som hamret forbi glassruta mi. Ja, for den fartsgrense på den bussen, det hadde ikke den bussjåføren hørt om i hvert fall. Nei, jeg tror han hadde fylt flybensin, for å si det sånn. Ja. Ja da. Nei, men da, folkens, skal vi surre og skravle litt utover kvelden, og så se oss med at neste gang, da er vi i siloverden, og får lagt en silo som faktisk fungerer borte hos en Roger, så han kan fore dyra sine med god samvittighet i vinter. Før det lakker og lir, det går fort, til vi ser snøene her, og da
Da er det for sent å klippe gras i hvert fall. Ja, det er hakket for sent da. Ja. Så det, nei, men da, Roger, si ha det. Ha det bra, folkens. Yes, yes, frem til neste gang, si takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.